Når man har fått påvist Tourette syndrom eller andre tics-tilstander, skal første steg i videre oppfølging være å få psykoedukasjon, det vil si opplæring i diagnosen sin. Opplæringen skal inneholde informasjon om blant annet symptomer, antatte årsaksforhold, forløp, behandlingsmuligheter og prognose. Det bør også gis informasjon om vanlige tilleggsvansker, aktuelle brukerorganisasjoner og nettressurser, rettigheter og hjelpemidler. Ved å få kunnskap om egen diagnose, hvilke utfordringer og begrensninger den kan føre med seg, og hvordan man best kan forholde seg til det, er målet å øke graden av mestring og redusere stress og opplevd ubehag som følge av diagnosen. I kunnskapsbasert retningslinje om Tourette syndrom gis en sterk anbefaling når det gjelder bruk av psykoedukasjon i oppfølging av personer med denne diagnosen. Kort og godt om Tourette syndrom og andre tics-tilstander er et strukturert verktøy som skal gjøre det enklere å gi god psykoedukasjon og er utviklet til bruk i spesialisthelsetjenesten for både barn, ungdom og voksne.